Mens han gikk mot stasjonen, klapret regnet nedover. Martin var overrasket over seg selv. Det var første gang han hadde nådd holdeplassen før toget. Han satte seg ned på en benk og ventet. Noen sekunder senere merket han at han satt ved siden av en skikkelse kledd i lang, svart kutte. Det var umulig å se ansiktet til denne personen under en lange hette. For 2 minutter spurte Martin. Hvor lenge har du sittet her? Ganske lenge. Hvilket tog venter du på? Det neste. Det gjør jeg alltid. Martin tenkte litt over dette og svarte. Vel, altså, når jeg venter på et tog, så har jeg en tradisjon som går ut på å ta det toget når det kommer. Ja, men har det seg slik at det den samme tradisjonen? Bare at den går ut på å ikke ta toget. Åh. Martin ble sittende og ventet uten å si noe mer. Solen gikk bak en sky og området ble mørkere. Langsomt grodde mosen over stasjonen, og alt ble merkelig stille mens folk forsvant fra stasjonen. Området ble merkelig fascinerende nå. Noe lidenskapelig hang over Martin. Hvorfor virker det som tiden fryser til? Den gjør det når ikke er noen jente å somle den bort. Martin nølte en stund. Kommer øyeblikket til å bli værende lenge? Bare til du slutter å gi deg oppmerksomhet. Hvor lenge kommer du til å være her? Bare til du slutter å gi meg oppmerksomhet. Martin grublet over dette og ga en mosegrodd søyle et av sine sjeldne blikk. Han hadde ikke merket den før, men tok seg merkverdig bra ut med mosen som en falmet skrift rundt seg. Han hadde sett merkelige ting enn dette, men det fascinerte ham minst like mye som alt det andre han hadde opplevd. Så fikk han sett til å stille skikkelsen siste spørsmål. Hvor skal du hen? Av det lille han kunne se under hetta på mannen, kunne han se et lite smil. Ingen steder, men jeg kommer nok tilbake. Det var da toget kom kjørende og spiste opp ventinga. Martin snudde brått hodet mot toget, og snudde seg ikke igjen. Han skyndte seg ombord og fant en plass. Til syvende og sist var han likevel ganske fornøyd med å ha blitt unnt en samtale med øyeblikket.